Hei, i dag skal vi snakke om den katolske kirka. Forelesningen er i stor grad basert på pensumartiklene til Salvesen, men også en del annet materiell er hentet inn, både fra internett, fra andre vitenskapelige artikler, en del erfaringer, og andre mindre artikler som er skrevet om den katolske kirke. Forelesningen i dag skal i hovedsak dreie seg om sakramentene, og jeg skal si litt om helgenforståelse helt til slutt. Grunnen til at vi inviterer i dette utvalget er fordi at dette er mest sentralt i den asiatiske konteksten som dette studiet er en del av, og det er også den delen som vi skal studere kirka ut ifra. Det er andre forelesninger om den katolske kirke, hvor jeg snakker mer om kirka fra et historisk og helhetlig perspektiv, og der snakker jeg også litt om ordenslivet og om ulike retninger som gjør katolske kirka så mangfoldig på den ene siden, og samtidig veldig enhetlig på den andre. Men det er en helt annen forelesning, så det tar vi ikke nå. Da setter vi i gang. Før vi kan begynne, så må vi ha litt historisk bakteppe. Den katolske kirke forstår seg selv som at det er den første kirke. Altså den kirke som var en fortsettelse på Jesus og apostlenes gjerninger. Så man tenker seg at kirka oppstod da Jesus velsignet apostelen Peter i år 35 etter Kristus og formante han om at du skal bygge, altså Gud, Jesus sa, jeg vil bygge min menighet med Peter, med deg som leder. Når vi sier Peter, så kan vi gjerne lese Peter som pave eller far eller leder for den kirka som Jesus ville bygge. Og Jesus sa da i Bibelen, så sa han at du er Peter, sa han til han, og på denne klippet vil jeg bygge min kirke, og dødsrigets porte skal ikke få makt over den. Jeg vil gi deg himmelrigets nøkle. Det du binder på jorda skal være bundet i himmelen, og det du løser på jorda skal være løst i himmelen. Dette står i Matteus evangeliet, kapittel 16. Jesus brukte ikke ordet pave, men pave i denne sammenheng forstås som en patri eller pater, som far. Etter at han da var, Peter var da pave, så vil paven i dag regnes for å være suksessor Petri. Altså det vil si at man snakker om en apostolisk suksesjon, som vi skal snakke litt mer om senere, men kirken har en rekke med ordinasjoner som går helt tilbake til Peter og apostlene. Og de som er kirka sine ledere er ordinert av en biskop, som igjen er ordinert av en biskop, som igjen er ordinert av en biskop, som igjen er ordinert av Peter eller apostlene, som først ble ordinert av Jesus. Så Jesus sa at han skulle være med sine apostler alle dager inntil verdens ende, og dermed så ledes kirka av ordinerte ledere som administrerer sakramentene i kirka, altså i Jesu menighet, med bud fra Jesus selv. Og da skal vi lese litt til fra Bibelen, der Jesus sier, eller da Jesus trådte fram, talte til disiplene og sa, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disiplene i det dere døper dem til Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn, og lærer dem å holde alt jeg har befalt dere, og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende.» Dette kaller vi gjerne misjonsbefalingen, og vi finner den i Matteus kapittel 28 i Bibelen. Til å begynne med så snakker man ikke om den katolske kirke eller andre kirkesamfunn, pinsevenner, påskevenner, frivenner, frikirke, metodist og blåkors og samemisjon. Men det var splittelse i kirka, riktig nok. De så på ting forskjellig, men de var allikevel forenet. Og det var først i 1054 at vi fikk et stort skisma, der kirka delte seg mellom øst og vest i Europa. Og der man fikk vestkirken med hovedsett i Roma, som er den romersk-katolske kirke, og så fikk man da en ortodoks kirke som var i Konstantinopel, eller i dagens Istanbul, som hadde hovedsettet der. Det var mange ulikheter, men samtidig så var det også veldig mange, ulikheter som fungerte sammen. Altså man kunne fungere som en enhetlig kirke uten noen store splittelse utover dette.
Vi kjenner også til at det er en reformasjon med Martin Luther på 1530-tallet, og hvordan Nord- og Sør-Europa da ble delt mellom protestantiske kirke i nord og katolske kirke i sør. Og grunnen til at reformasjonen var, det var veldig, på en måte av teologisk art, så var det synet på paven og presteskapet, hvordan sakramentene skulle forvaltes og så videre. Dette var sentrale ting. I tillegg så var Luther opptatt av at Bibelen skulle oversettes til et språk, ikke bare latin, men språk som alle kunne lese. Og så ble liksom skriften alene ble grunnlaget for hvordan man skulle forstå den kristne lære og tro. Sola scriptura, som man gjerne kalte det. Og da var det grunnlag for teologien. Ikke sånn som i den katolske kirka, der er det både Bibelen og tradisjonene og historien som også er en del av læren for å forstå helheten. I Norge så kjente man vel til de første kristne katolikker som tilbake igjen, kanskje tilbake til 800-1000-tallet på vikingetida. Og Trondheim fikk det første bispesetet etter hvert i Nidaros. Og da reformasjonen ble innført i Norge, så ble faktisk den katolske kirke forbudt med lov. Og den danske kong Christian, som da var leder eller konge i Danmark-Norge, var protestant. Og han innførte protestantisk kristendom som statsreligion. Og da kunne man bli idømt dødsstraff som prest hvis man prøvde å komme inn i landet. Og etter at Norge da var blitt selvstendig i 1814, så endret ting seg litt etter hvert. Men til og med i grunnloven av 1814 så hadde jøder og jesuitter ikke adgang til Norge. Jesuitter er en retning innenfor katolisismen. Og i 1842 kan være et greit år å huske, da ble konventikkelplakaten i Norge opphevet. Og det ble en viss religionsfrihet. For konventikkelplakaten, den var slik at hvis man skulle snakke eller møtes og snakke om Gud sammen eller om teologiske ting, så måtte det være en ordinert prest som hadde godkjent dette møtet. Og innholdet selvfølgelig. Men så i 1845 så ble det innført en ny lov som kalles for dissenterloven. Og den ga mulighet til å praktisere sin tro på andre måter enn sånn som kongen og statskirkas praksis hadde vært før. I dag så har den katolske kirke en stor utbredelse også i Norge, i Nord-Europa, om jeg skal si det sånn. Og det er særlig på grunn av de store innvandringsgrupperne som har kommet fra alle kontinenter som er katolikke, eller som har katolsk bakgrunn. Det er ca. 165 000 medlemmer i Norge i dag, og dette tallet har vokst stadig, men det har doblet seg på de siste 10 årene, ifølge Statistisk sentralbyrå. På verdensbasis så har den katolske kirke ca. 1,3 milliarder mennesker. I den katolske menighet er det katolikker. Og ordet katolsk eller katolikk betyr allmenn. Og viser til at det er en kirke som består av allmennheten, av alle troende. Alle Guds barn. Så katolsk betyr at her er alle samlet på en måte. Selv om man ikke er døpt katolsk som barn, så kan man likevel konvertere og bli katolikk. Så dåpen i annen kirke kan være anerkjent som et sakrament også i den katolske kirke, og dermed så blir man katolikk ved å konvertere. Altså bestemme seg for, jeg vil være katolikk. Men er man katolikk, så anses man som katolikk hele livet, om man ikke aktivt da velger å trekke seg ut fra kirka. Fordi Gud, han har gjennom dåpens mysterium tatt barnet til seg som sitt eget barn, og ingen skal kunne slippe det ut av Guds hånd. Men man kan velge å ta avstand. Det er, gjør ikke Gud sin kjærlighet noe mindre. Men om man ikke ønsker å være katolikk, så tvinger ikke Gud deg til det. På den andre siden så kan man bli utvist eller ekskommunisert fra kirka, dersom man driver med alvorlig synd og ikke bekjenner syndene sine, omvender seg fra dem, altså sier de fra seg og sier at jeg angrer på det, og jeg skal ikke gjøre det mer, og jeg ber om tilgivelse for det.
Hvis man ikke gjør det, så får man ikke delta i sakramentene når man har gjort, hvis man har gjort alvorlige synder, før man da omvender seg. Tanken her er ikke at Gud forlater denne ene personen og sier han ikke vil ha noe med han å gjøre, men at man skal kjenne på en lengsel etter Guds kjærlighet og fellesskapet som man får i messa, for eksempel. Og så kan man da velge å komme tilbake, enten inn igjen i fellesskapet, eller å bli en del av, ta del i eukaristien, i sakramentene, og så videre. Vi skal fortelle, snakke litt mer om det underveis nå. En praktiserende katolikk er ikke bare et medlem, men han deltar aktivt på, det jeg sa just i sted, messen, eller gudstjenesten. Ordet messe viser til begrepet misjonering, som kan forstås som at når man kommer til gudstjenesten, så er man sammen med Jesus, og så ved slutten av denne gudstjenesten, så sendes man ut for å misjonere, eller fortelle og formidle til andre om Gud og hans kjærlighet til menneskene og skaperverket hans. Man deltar altså i sakramentene som forvaltes av prestene. Vi skal se på hvilke 7 sakramenter man har i den katolske kirka, og se litt på hva de innebærer. De fleste sakramentene foregår i, eller administreres i, kirkerommet. Og da sier vi kirkerommet, og ikke kirken. Fordi kirken, det er selve forsamlingen, det er menneskene. Mens kirkerommet, det er huset hvor kirken samles. Sånn er det i utgangspunktet med alle kristne kirker og kirkerom, men på grunn av ulik språklig praksis opp igjennom så har selve bygget blitt kalt kirke, og forsamlingen blitt kalt menighet. Men kirkerommet da, for å gå tilbake til det, det er ofte utsmykket og bare preget av verdighet og hellighet. Det er her man går inn for å være sammen med Gud og andre kristne, dele fellesskapet, dele kjærligheten og huske på Guds offer for å gjenskape fellesskap og relasjoner med sin kirke. Der Gud offrer sin egen sønn for å kunne gjenskape dette fellesskapet og denne relasjonen. Det første sakramentet man opplever som katolikk er oftest dåpen. Og det er gjerne spedbarn som døpes. De bæres fram til presten som står ved en døpefont. Og presten døper barnet i den treenige Guds navn, i Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Og ved dåpen så blir man medlem av kirken, altså forsamlingen, menigheten, Guds familie. Og dermed blir man også en del av denne kristne familien. Man blir Guds barn, for familien har jo en far, og det er Gud. Og da blir man en del av familien til Gud. The sacrament of baptism is the first one that we receive. When we talk about sacraments as being outward signs, the signs used in each sacrament point to the spiritual and eternal meaning which they signify. So, for example, the primary symbol in baptism is water. And water represents 3 things. First, water is pure. It's what we use to clean things. And so it's a physical way of seeing what's happening spiritually, even though the body is cleansed by water, so our spirit and hearts are cleansed of original sin. Water is also a symbol of life. Nothing can live without water. So water represents the share in the resurrection and new life of Christ that we receive when we pass through the waters of baptism to new life and regeneration. But water is also a symbol of death, drowning. In the ancient world, John the Baptist would plunge people under the water, symbolizing their death. In ancient churches, baptistries looked like coffins or holes in the ground where people would go in to be buried and emerge resurrected to new life. We don't do many immersion baptisms in the church in the Western world, but it's the reason why we pour water over the heads of children in baptism, not their hands or their feet, because it represents immersion, being sharers in the death of Christ so that we can also share in his resurrection. There's also 2 anointings in baptism. The first anointing is a blessing of protection that goes near the chest to symbolize a shield. Oil was used for protection in the ancient world so that soldiers were more difficult to grab or to strike. So that oil represents a shield of the Holy Spirit that temptations and anxieties can slide off when we're faced with them in the world. Then the second anointing is after the baptism, we're given a blessing of chrism on the crown of our heads, representing the fact that we are now members of God's holy and, yes,
royal family. And so we should see in ourselves a share in the family of God, and we should see Jesus Christ in each other, crowned with chrism and blessed by the waters of baptism. Once we receive the water and are anointed, we have received the fullness of that sacrament, but then we have to cooperate with those graces so that we truly have put ourselves to death and can live in the new life of the risen Christ. Ved dåpen får man også den hellige ånd. Og det Gud som aktiv i dåpen, han kommer barnet i møte, inkluderer barnet i kirka si og i de kristnes fellesskap. Den hellige ånd vesentlig for en katolikk, og det skal vi se litt mer på senere. Dåpen symboliserer også renselse fra arvesynd, eller opprinnelig synd. Den synd som mennesket har arvet etter Adam og Evas ulydighet mot Gud når de var i Edens hage. Og så ved dåpen så viser Gud da at han aksepterer mennesket, selv om de har en syndig natur og selv om de er ufullkomne, men så sier han samtidig, jeg vil tilgi syndene deres hvis dere angrer på disse og ber om tilgivelse for dem. Nathanael, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. En annen sakrament i den katolske kirka er ferming, eller konfirmasjon, som noen velger å kalle det. Det er en slags fortsettelse, eller bekreftelse, eller en videreutvikling av betydninger som dåpen har, og det som skjer i dåpen. Ferming er et viktig sakrament, og selv om vi sammenligner ferming med konfirmasjon i mange settinger, så er det mange likheter, men sakramentalt så har han en noe annen funksjon. I utgangspunktet så har ferming to aspekter, hvor den ene er å bekrefte dåpen med vekt på den hellige ånds gave. But one of the ways we could better understand this sacrament, it's a way of strengthening the graces of baptism, perhaps increasing our capacity to receive those gifts of the Holy Spirit and to manifest them by being sent out into the world as full members of the body of Christ, soldiers for Christ, ambassadors for the Lord. Han bekrefter at vi alle er prester, om man kan si det sånn. Altså, noen som har ansvar for, ikke bare vår egen tro lenger, men også for å bringe troen videre til andre. Biskopen nedkaller da ved håndspåleggelse og bønn, så nedkaller biskopen den hellige ånd over konfirmanten for at de nå, som modne kristne, skal kunne ta på seg et ansvar i kirka. Det ansvaret som Jesus la på menigheten i Bibelen, det legger nå biskopen videre på den fermede. So the sacrament of confirmation is very important. If it was better understood, maybe it would be more uniform at what age it's given, and people might understand it better. But we could definitely look at baptism as the sacrament which restores the image of God, and confirmation, perfecting, strengthening, and completing baptism, is the sacrament of the likeness to God. The next sacrament we skal snakke om kaller vi Eukaristi. Dette kan sammenlignes med det vi kjenner som nattverden, eller påskemåltidet. Det måltidet som ble feiret med Jesus og disiplene før han ble korsfestet. Dette er det viktigste sakramentet for enhver kristen katolikk. I messa, altså i gudstjenesten, så foregår det hver gang en eukaristi, eller et såkalt minnemåltid om Jesus, et påskemåltid som Jesus hadde med disiplene før han ble korsfestet. Og messa er da kirkas stadige påskemåltid, der man kommer sammen i messa og minnes om dette måltidet. Men samtidig som det er et bilde på den himmelske bryllupsfesten på en måte, som skal komme i himmelen når Jesus skal hente alle troende dit. Katolikker tenker på forholdet mellom Jesus og kirka som et slags ekteskap, hvor han er brudgommen og kirka er bruden. Katolsk tro oppfatter ikke bare Kristi nærvær i nattverden, sånn som i andre kirkesamfunn, veldig mange andre kirkesamfunn, som en slags symbolsk eller åndelig tilstedeværelse, men som noe virkelig. Ved at presten uttaler innstiftelsesordene, dette er mitt legeme over brødet,
Og dette mitt blod over vinen, så blir Kristus virkelig nærværende. Det Jesu legeme. Det Jesu blod. Dette kaller vi for transsubstansiasjonslære. Et langt og vanskelig ord som jeg vanskelig for å uttale selv. Men det innebærer at det en transsubstans, altså substansen endres. Og det innebærer at man tror at brødet i sin natur Jesu kropp. Og at vinen i sin natur Jesu blod. Jesus da reelt til stede på en måte som vi kaller for realpresens. He's real present. Og da mener man at Jesus, han her til stede i gudstjenesten, i sin kirke, og da også gjennom dette måltidet. Transubstantiation refers to that moment when bread and wine are changed into the body and blood of Christ. The Bible tells us that Jesus took bread and gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body, which is for you. And similarly, with the cup filled with wine, take and drink. This is the chalice of my blood, which will be poured out for you." He did not say, "This bread signifies my body," or "This wine signifies my blood." No, he said, "This is my body, this is my blood." Jesus also told his disciples, "Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you will not have life in you. He who eats my flesh and drinks my blood will not die, but will have eternal life." We believe this because Jesus says it. Thanks to the work of a great philosopher, theologian, St. Thomas Aquinas, we use the word transubstantiation to indicate that at the consecration, the entire substance of the bread and the entire substance of the wine is changed into the substance of the body and blood of Christ, even though the appearances of bread and wine remain. Our religion never tells us to disbelieve our senses, except in this unique case of the Eucharist. The Church does not define when precisely transubstantiation occurs, but we know that once the bread has been consecrated, it is Jesus. Once the wine has been consecrated, it is Jesus. Etter at Eukaristien over, vil det som etter overs av nattverdsbrødet, altså Jesu legeme, bæres inn i et sånt, en boks eller et skrin, om man kan si det sånn, som kalles for tabernakel. Og det alltid til stede i kirka. Så du kan si at når man kommer inn i en katolsk kirke, så ser man gjerne at det sånt rødt lys som lyser fremme ved alteret. Og dette lyset kalles faktisk det evige lys, og symboliserer at Jesus alltid til stede hos sin kirke. I Eukaristien så blir man forenet med Jesus. Man får tilgivelse for ting man ber om tilgivelse for. Man får del i forsoninger som Jesus sørger for da han døde på korset og sto opp igjen. Dette også kjernen i den kristne troen på generelt grunnlag. At Jesus har dødd, og at han tog på seg all synd og skyld og så videre. Og så når han stod opp igjen, så hadde han på en måte gjort det en gang for alle. Et neste sakrament bot og synsbekjennelse. Mennesket lever på mange måter ufullkommen, sant? Vi tar ulike valg som ikke alltid de beste, ideal om å leve opp til Jesus som forbilde, slå sprekke fra tid til annen. Og i katolsk lære da, så kalles sånne feil og valg og sånne dumme handlinger og så videre for synd. And here's why confession is so great. Our sin is not who we are, it's actually who we're not. It's the stuff in our lives that holds us back from living our lives most fully. Imagine for a second that you and I are a pipe. And a pipe has one purpose, to get water from one place to another. The water is God's love, the water of our baptism. And that love flows through us out to the world. Sin is the gunk and the clogs that block the flow of the water. And so it is that the water is restricted. We're not living our lives as fully as we can be. Confession is Drano. It blasts away everything that is not the pipe so that that water can flow as freely as God wants it to. Og det finnes to hovedkategorier for synd, og det ene kalles for dødssynd, og så det mindre alvorlig synd. Dødssynd, eller den første kategorien, dreier seg i størst grad om alvorlig krenkende handlinger overfor sakramentet, for eksempel, overfor læren eller overfor presteskapet. Det veldig alvorlige synder.
Og konsekvensene av dette blir, som jeg snakket om tidligere, det å bli utelukket fra å kunne delta i sakramentene. Ekskommunikasjon, eller ekskommunisert. Og dette er Gud ordnet en løsning på. Altså, det er en løsning på det ved at man bekjenner disse syndene sine, og så forteller man og innrømmer det man har gjort. Man angrer på det, og så gir man et løfte om ikke å gjøre det igjen. Confession is where I get to go, and I get to talk to my Lord and Savior, and it really is instrumental in my faith and keeps me going where I need to go, and I don't know where I'd be without it. It's really important to me. Typically, my preparation is going through a good examination of conscience and really praying about it, thinking about each sin or how it reflects, like with the Ten Commandments, and just kind of going through all of those actions prior to confession. We begin by going to the place where we celebrate the sacrament, the oftentimes today called reconciliation room or confessional, which offers you as the penitent the possibility of either sitting face to face and facing me as the priest, or speaking to me from behind a screen. Behind the screen is much more popular, certainly for myself it is. That gives us that element of deeper confidence. And they would begin by saying, "Bless me, Father, for I have sinned." Then I try to not forget to mention when was my last confession, because I think it's very important for the priest to know. It's very different if you come after years and if you come after a week. Usually it begins with maybe a brief welcome by the priest, maybe the sign of the cross, certainly, maybe an opening prayer, just focusing, you know, may the Lord be in your heart, that you may know your sins and be truly sorry. After I share my sins, then the priest usually goes through some of them with me. And sometimes I'll engage them in conversation. I get something that I'll question. I'll say, well, "What? Why did you do that? Or what was that all about?" It feels like a conversation. He'll offer that counsel as well, that encouraging word, which I really need to hear. When the person feels they've said all they would like to say, the priest could respond with maybe some simple counsel. It's not psychological therapy, it's not a place for long-term counseling. Men i tillegg så skal det også gjøres bot, altså en slags soning, eller en slags, det å gjøre opp for seg på en måte, hvor man strekker seg kanskje litt ekstra for å vise angeren sin overfor Gud og overfor mennesket. But the priest will offer some spiritual counsel, you know, and some suggested penance. And a penance would be, like I said, it could be many things. It could be prayer. It could be reading of scripture. It could be some action that one does. It could be a variety of things. So then I would ask them to read the act of contrition, where they state clearly, "Oh my God, I am heartily sorry for having offended you." And then after that, I would give them the prayer of absolution. He blesses you and he tells you to go. But typically, as soon as I walk out and do my penance, I at least try to complete the act in the church and then, you know, pray a little bit more and then I head home. Sakrament i seg selv mer enn selve boten. Men det som felles for all synd, det at det kreves innrømmelse, anger, det krever bot for å få tilgivelse. Og denne kan presten gi på Guds vegne. Denne formen for tilgivelse kaller man absolusjon. Sånn absolusjon blir som oftest gitt av presten når man kommer til skriftemål, enten det er store eller mindre synde. Men det er også behov for sjelesorg og åndelig veiledning, hvor man kan snakke med presten om ulike personlige utfordringer, valg man må ta, andre ting man opplever vanskelige utfordrende i livet. Og for mange så oppleves dette som en slags ventil i hverdagen, og gjerne også som en trøst. Mange har sagt i samtaler som jeg har hatt at de opplever synsbekjennelsen og det at man får Guds tilgivelse som å starte med blank ark og med god samvittighet på en måte og kunne begynne på nytt. Confession is nerve-wracking. I know because I feel it myself and I try to go every single week. But having gone to confession feels great. For me it's like a workout. I don't love going to work out, but I love having worked out. Mange som går til synsbekjennelse har fortalt at de opplever at hverdagen blir lettere, og at de kan se på seg selv på en ny og god måte, sånn at man ser at hvis Gud kan se på meg sånn, så må jo jeg også kunne se på meg sånn. Prestene har et stort ansvar som forvalter dette sakramentet.
Og jobben i hovedsak å hjelpe den enkelte med skriftinger, altså med å si disse tingene, med å bekjenne syndene sine, og med å undre, og med å utforske egen tro og eget liv. Det neste sakramentet vi skal snakke om er sykesalving. Av og til har dette også blitt kalt den siste olje. Men det blir litt ukorrekt, og det skal vi komme tilbake til litt senere. For mange mennesker opplever sykdom og død. Det oppleves veldig meningsløst når det inntreffer. Savn og smerte, det er samme opplevelse. Mennesker med opplevelse av dette her, de søker trøst. De har behov for trøst. De har behov for å bli lindret fra sine smerter. Today, the church continues to teach that the anointing of the sick serves as a preparation for the final journey, but it also teaches that the sacrament bestows three other indispensable gifts. It connects the sick with the communion of saints, contributing to the sanctification of the church, unites the sick through redemptive suffering to the passion of Christ, and most important of all, bestows the grace of the Holy Spirit, one of strengthening, peace, and courage to overcome the difficulties of sickness and old age. The Catechism teaches, this assistance from the Lord, by the power of His Spirit, is meant to lead the sick person to healing of the soul, but also of the body, if such is God's will. If you are sick, especially if you are facing serious danger, these are the sort of gifts that you would want. Shortly after the Council, the rites were updated to reflect this mindset. Three variations were developed for celebrating in different situations, and the prayers themselves became more expansive, focusing not only on one's passage into eternal life, but on physical and spiritual healing. There are prayers, of course, for a dying person, but also for those preparing for surgery, for children, for people in advanced age, and general prayers for facing affliction. For some, there is still an ingrained sense that the sacrament is meant to be the last thing someone does, a sign of passing, and so put it off because they don't want to accept that the end is near. Others think that it can't be received more than once, and so you should wait until you're sure they're about to die. Unfortunately, neither of these things are true. If the sick person receives the sacrament and then recovers, or ends up living substantially longer than expected, that is a good thing. It means that they were able to benefit from God's grace for far longer, and in the end, the sacrament can be celebrated again if necessary. Quando un malato si pensa, ma chiamiamo al prete, al sacerdote, perché venga, no, no, ma poi porta mala fortuna, poi no, non lo chiamiamo. O poi si spaventerà l'ammalato. Perché? Perché c'è un po' l'idea che quando c'è un ammalato e viene il sacerdote, dopo di lui arriva la pompa funebre. E quello non è vero. Il sacerdote viene per aiutare al malato o all'anziano. Per questo è tanto importante la visita dei sacerdoti ai malati. Chiamarlo, ma un malato venga, le dia l'unzione. Lo benedica, perché è Gesù che arriva per sollevarlo, per darle forza, per darle speranza, per aiutarlo, anche per perdonargli i peccati. E questo è bellissimo. Det sjette sakramentet vi skal snakke om er ordinering av prester. Etter katolsk oppfatning så har Kristus, Jesus, opprettet en synlig kirke. Denne kirka er til stede i den katolske kirke. Når Guds ord skal forkynnes, gudstjenester skal feires, sakramentene skal meddeles og kirka skal ledes, så er det Jesus eller Kristus som er kirkas hode. De som utfører tjenestene i kirka, i kirkebygget, gjør oppdrag på vegne av Jesus. Og kirka trenger en organisasjon, og han trenger personer til å fylle disse forskjellige stillingene i organisasjonen, og til å utføre de forskjellige tjenestene.
Men så er det litt sånn, tenker man i katolsk tro, at jo mer ansvar og jo viktigere oppdrag en enkeltperson er pålagt, jo viktigere er det da at Gud selv på en håndgripelig eller en sakramental måte kan utruste og anerkjenne denne tjenesten. Altså det blir helt nødvendig om det dreier seg om en tjeneste som har flere sakramenter. Da er det viktig at Gud sikker på at den som skal gjøre dette er den personen som Gud har ordinert. På samme måte som Jesus tilgav synde og gjorde ulike gjerninger, så er jo prestene såkalte, de kaller det gjerne for vikar Kristi, eller vikar for Jesus, som er kalt av Gud til denne tjenesten, og til å ta vare på dette, og til å være tilsynsmann, men for Jesu menigheter. Når man skal bli prest, for å komme tilbake til det, så må man ordineres av en biskop. Selve sakramentet skjer ved at en biskop velsigner deg, og du innvies til tjeneste. Det som er viktig er at man følger en såkalt apostolisk suksesjon. Det betyr at det går helt tilbake til Jesus og apostlenes tid, hvor Jesus sendte ut sine disipler med en befaling om at de skulle forkynne, og at de skulle døpe og gjøre Guds plan og vilje kjent for hele verden. Så lovte han samtidig at han skulle være med dem alle dager inntil verdens ende, som det står i Bibelen. Og Jesus ga apostelen Peter nøklene til døden og dødsriket, og makt til å binde og løse åndelige krefter, både i himmelen og på jorden. Sett i dette lyset, så står alle biskopper i den katolske kirke i en sammenhengende rekke av biskopper tilbake igjen til apostlene. Hvor apostlene har velsignet og ordinert nye biskoper, som igjen har gjort det samme, og så videre, helt fram til i dag. The Sacrament of Holy Orders has three levels. The bishop has the fullness of priestly authority. Through the laying on of hands, he is connected in direct lineage with the apostles. That means that a bishop was ordained by another bishop, and that bishop was ordained by another bishop, and another bishop. And that bishop was appointed to his office and ordained by an apostle. This direct line back to the apostles is called apostolic succession. The task of a bishop is to guide a part of the faithful, to teach and to sanctify them. Such a part of the church is called a diocese or a bishopric. Because typically the bishop can't do all the work by himself, he has helpers. Of these, the chief are the priests. They constitute the second level of the Sacrament of Holy Orders. Priests are ordained by a bishop and are entrusted with a specific task. The principal task of each priest is administering the sacraments. When a priest is given the task to lead one of the many smaller parts of a diocese, called a parish, he is called a pastor. When a priest is sent to support a pastor, he is called a vicar or assistant pastor. Aside from bishops and priests, there is yet a third level of holy orders, the deacon. The deacon is ordained and commissioned to help the bishop or a priest. He can baptize and preside over marriages, and is entrusted with other pastoral tasks. Og blant alle disse biskopene som har blitt velsignet på denne måten, er også paven. Han blir å regne som en slags Peters vikar, om vi kan si det sånn. Den som fikk ansvar for å forvalte disse nøglene og den makten som Jesus ga han. Peter regnes da som den første paven. Becoming pope is the result of an election. In terms of the Sacrament of Holy Orders, the pope is a bishop. However, he is the bishop of Rome. As bishop of Rome, he is the successor of Saint Peter, who led the Christian community in the first century. And as the successor of St. Peter, the Pope has special authority, which he has to exercise for the good of the whole church. Og biskopene, de har som oppgave da, å lede kirka som Jesus og apostlene leder de tidligere. Og biskopene, de er da, som jeg sa tidligere, en slags vikar for Jesus. Helt til slutt så skal vi snakke litt om helgener. Dette blir bare å på en måte touche bare akkurat isfjellet på det jeg sier nå, men dette er det jo andre forelesninger på. Når det gjelder den katolske kirka og helgene, så blir den katolske kirke veldig ofte beskyldt for å tilbe helgene og andre guder. Man viser til bibelstedet hvor det står at du skal ikke ha andre guder enn meg. Det står at du skal ikke lage deg bilder av andre guder. Og det, man ser på det gjerne som bespottelse og avgudsdyrkelse, og så videre.
Men den katolske kirke forklarer det på en litt annen måte, og sier at det er en vesensforskjell mellom dette. Det er en misforståelse. Man tolker Bibelens forklaring om at de hellige, som det står om i Bibelen, skal være sammen med Gud i evigheten. Det står der om i Apostlenes gjerninger. Og disse hellige menneskene, de er på lik linje med andre mennesker. De trenger Guds nåde på samme måte. De har levd spesielle liv hvor de har gjort spesielt gode ting og levd et liv som er til eksempel for andre. De har offret mye, og til syvende og sist så har de da blitt en del av det hellige samfunnet som lever med Gud i himmelen. I dag, allerede. Disse menneskene er der til stede, de er levende sammen med Gud i dag. The word saint comes from sancti, the Latin, which literally means holy ones. Holy meaning someone who uses their gifts and passions in a way that reminds us of God's love. Not necessarily that they just walk around glowing. Although, it doesn't rule out glowing either. Like the story of Saint Fillon, whose left arm was said to give off enough light to read the Bible by. Which brings us to the more specific definition of those formally recognized saints, the Saint Somebodies, honored by the Universal Church. The Church describes everyone who is in heaven as saints. They just don't go putting the word saint in front of every dead person's name. The people formally declared saints by the Church are people in heaven who lived holy lives and had a lasting impact in the life of the Church. So they're like the VIP list. But even though they did amazing things and often played a major part in history, they were still real people, everyday real people, like you and me, with likes, dislikes, vices, and quirks. You don't have to be a perfect person be a saint. The Church describes these as lives of heroic faith, virtue, and love. But why do they matter so much? One reason. They inspire. They show the amazing things that God can accomplish with human beings, beginning with Saint Mary, otherwise known as the Mother of Jesus and Queen of Saints. Even the saints that didn't bear the Son of God are inspiring, because they refuse to let anything stand in their way. The second reason Catholics love saints, they instruct us, better than anyone, on what it means to love God and love neighbor, not only with their lives, but with their writings, stories, and preaching. Some were scholars who saw the profound connection between faith and reason. Saint Therese of Lisieux wrote a best-selling book on the little way of our everyday lives, lived as a gift of love to God and the people around her. The common thread with saints is a deep trust in God for the shape and evolution of their lives. And because the saints lead such different kinds of lives and lifestyles with such different evolutions, just about every aspect of life is covered by what we call patron saints. Patron saints are special protectors over pretty much anything you can think of, including professions, illnesses, countries, and cities. There's Saint Joseph for workers and fathers, Saint Jude for hopeless causes, Saint Anthony for lost things. I know I've got Saint Anthony on speed dial just for my keys alone. But on Mary, Catholics don't worship saints or statues, and there's no magic spell to get them to give us what we want. They are people that are alive in heaven because of their faith and love of God. Since they were real, living, breathing humans on Earth, no matter what you're going through, whether it's grief, addiction, or money problems, well, there's a saint you can turn to who knows exactly what it was like. And three, they intercede from their place with God in heaven. It's possible for everyone on Earth to one day inspire, instruct, and intercede, just like the saints that have come before us. Men man lager statuer av de, man lager avbildninger av de, og maleri og så videre. Men det, sier da katolikkerne, det er ikke avgudsbilde, avgudsstøttstatue og så videre. Det er bare et eksempel på hvem de var, for å minnes de. På samme måte som man setter opp en statue av en gammel dikter, så kan man huske hvem denne dikteren var. Og så kan man tenke, å, kanskje jeg kan bli som han, kanskje jeg kan gjøre som hun. Så på samme måte som alle andre levende mennesker på jorda kan for eksempel be om forbønn, man kan spørre, vil du be for meg? Vil du be sammen med meg? Så gjør man det samme med en helgen. Man ser ikke på en helgen som en død avgud, men en levende helgen, som man spør om forbønn fra. Man ber ikke til helgene som man ber til Gud. Det er helgenen som ber til Gud sammen med mennesket. Altså sammen med den personen som søke om forbønn. Og da går man på en måte til Gud sammen. Så personen og helgenen som ber Gud om hjelp, gjør det sammen. Hvem som vet hvem som er helgen, det er det bare Gud som vet. Men når noen blir kåret til helgen, så vet man at denne personen er en helgen, gjennom en del forskjellige kriterier og kanoniseringer, som man kaller det.
Så en helgenkåring, for å vite at den helgen, den helgen, den helgen, ja, det er det egentlig bare Gud som vet, men når man har en helgenkåring, så finner man alle betingelsene som man anser nødvendige for å bli en helgen. Jomfru Maria kjenner vi gjerne til som en stor helgen. Hun er en større helgen enn de fleste andre helgene. I den forstand at det var hun som var Jesu mor, og Gud betrodde hun den æren å bære sin egen sønn i 9 måneder. Det var Guds sønn i hennes mage i 9 måneder. Og alt det Jesus har gjort ville ikke kunne skjedd uten Maria. Derfor så sier man, hun har jo gjort en enorm jobb, en fantastisk jobb, men hun er ingen gudinne. Men hun fødte Gud. Hun framstår mer enn andre helgene som et eksempel på full og hel overgivelse til Gud. Vi kan si at ved at man ser på hennes hengivenhet mot menneskene, så kan man se hvor enormt stor og fantastisk Gud er. Litt som å se på et vakkert maleri, så blir kunstneren løftet opp og æret når man ser på maleriet. På samme måte kan man tenke seg om Maria. Man viser fram maleriet for å vise hvor stor kunstner Gud er.